Omvendt statistikk. Vi fortsetter med kapittel 7, statistisk inferens, og skal se her på tilfeldig utvalg, steg 1, populasjonsvariabler og forsøksvariabler. Så steg 1, tilfeldig utvalg. Vi ser at dersom vi har startet med sannsynlighetsteori, så kan vi i en ideell verden kjenne sannsynligheten P. Eller i en virkelig verden da, som ikke er ideell, så kjenner vi ikke sannsynligheten P, og dermed kjenner vi heller ikke sannsynlighetsfordelingen P av X, lik X, som vi da ønsker å finne. La oss se på et eksempel på tilfeldig utvalg og i forbindelse med legemiddel. Vi er nå, som sagt, på steg 1 om tilfeldig utvalg. Anta at tilfeldig trekning av 100 pasienter fra listen av alle pasienter med en gjeldende diagnose. Så populasjonen det er alle som har den diagnosen, mens av den store populasjonen så trekker vi ut da 100 pasienter fra den kategorien populasjon som har da den diagnosen. Resultatet finner vi i en tabell hvor det blir trekt. Så der har vi da 100 pasienter. Vi har da 48 kvinner, og det ser vi at det er da de grønne. Og så har vi 52 menn, som er da de blå. Da ser vi at vi har trekt helt tilfeldig, og resultatet har vi da samlet i denne tabellen. Kvinne er da nummerert i grønt, mens mennene er da nummerert i blått. Et tilfeldig utvalg av 100 pasienter, som består da av en miks mellom menn og kvinner. Så konsekvenser på det med at vi har et tilfeldig utvalg, er det at utvalget er representativt når det er tilfeldig. Hensikten med å ha et tilfeldig utvalg er at forsøksrekken skal være representativ for populasjonen. Så det å se på de 100 pasientene, er da når de er tilfeldige, så er da de 100 som vi ser på da, representativ også for den populasjonen som vi i utgangspunktet trakk pasientene fra. Så i tillegg så har vi det med gjensidig uavhengighet, for det må vi ha for å greie å komme videre, ellers så blir det veldig komplisert. Rent matematisk så betyr uavhengig det her, altså at om vi har sannsynligheten for å få et spesifikt valg, gitt at vi fikk et annet valg for en annen pasient, er da den sannsynligheten for at vi hadde den pasienten der, uansett hva den andre valget var. Så det her er da en betinget sannsynlighet, og det her er da den matematiske måten å si at det er uavhengighet på, for det vil si da, den betinget sannsynligheten er lik den ubetinget sannsynligheten. Så sånn er det vi matematisk representerer, det med gjensidig uavhengighet. Så er det to begrep som er viktige for oss, det er da populasjonsvariabler og forsøksvariabler. Det skal vi nå prøve å gjøre en skillnad mellom, for det at det er hensiktsmessig når vi skal se på spesifikke eksempler. Stokastiske variabler. La oss si da at en x er da en stokastisk variabel som sier ja eller nei, altså om en tilfeldig valgt pasient av alle som har den aktuelle sykdommen, blir frisk eller ikke. Mens xi med en indeks i, det er om pasient nummer i blir frisk eller ikke. Så legg merke til forskjellen, vi skal stresse dette her, nemlig at en naken x uten indeks, det er da en tilfeldig valgt pasient blant alle, mens en stokastisk variabel med en indeks i, sånn som vi har her, det er da en spesifikk, konkret pasient. Så hvor vi da har at populasjonsvariabelen, det er på en måte den nakne x-en, det er en stokastisk variabel for alle som har den aktuelle sykdommen. Mens det her med en forsøksvariabel xi, det er variabel kun for de n lik 100 utvalgte pasientene, og da for en spesifikk pasient i da, blant de 100 der. Så i-en kan da være for eksempel nummer 57 av de 100 som vi har sett på.
Så den lille forskjellen her ønsker vi å understreke med den notasjonen at når vi har en forsøksvariabel, så har den en indeks. Da er det underforstått altså en forsøksvariabel blant utvalget vårt på for eksempel 100 pasienter. Mens hvis det er en naken X uten noe som helst indeks, så er det en populasjonsvariabel. Da er det en store populasjon, og la oss si da at det er 100 000 personer i Norge som har den spesielle sykdommen. Matematisk så formulerer vi det her på følgende måte. Vi har da XI her med en indeks, den er 1 eller 0 da, med et splittet fortegn. Dersom 1, dersom pasientnummer I blir frisk med sannsynlighet P, eller 0 dersom han ikke blir frisk med sannsynlighet 1 minus P. Og da ser vi her at den nakne X-en er også 0 og 1, så sånn sett så er de like så langt, men eneren her, det betyr at dersom det en tilfeldig valgt pasient, med sannsynlighet P da, blant alle pasienter som har den aktuelle sykdommen, blir frisk. Så her ser vi på N lik 100, utvalget. Mens her da, i den la oss kalle det store N, la oss si da bare helt hypotetisk at det 100 000 pasienter, personer i Norge som har den spesielle sykdommen. Så det er hele populasjonen. Hvor altså P er da sannsynligheten for suksess, altså ukjent da for alle pasienter. Så det fortsatt ukjent, men det den samme. Siden det her da et tilfellig utvalg, så den P-en der, og den P-en der, det den samme. Samme. PGA på grunn av tilfeldig. På grunn av tilfeldig utvalg. Så det altså både den forsøksvariabelen og populasjonsvariabelen er da vernulig for det. Og det sier vi sånn at både X1, X2, X3 opp til XN da, hvor N lik 100 i vårt tilfelle, også har da, utstyrt med samme vekt, utstyrt med samme sannsynlighetsfordeling som den nakne X-en, altså populasjonsvariabel, som i dette tilfellet da Bernoulli fordelt med en viss suksesssannsynlighet, eller vinnersannsynlighet, eller i dette tilfellet her, så det bli frisk sannsynlighet. Så det vi har sett på i steg 1 angående tilfeldig utvalg, altså, når vi starter med sannsynlighetsteori, så kan vi på den ene siden ha en ideell verden hvor vi kjenner P. Verden som kjent ikke ideell. Og i en ikke ideell verden så det P ukjent. Og det nå vi skal prøve å finne P og se i den sammenheng på steg 1. Og det vi ønsker da å finne sannsynlighetsfordelingen. Og det skal vi gjøre med en statistisk forsøksrekke som består da av 4 steg. Og vi ser her på steg 1. Og i forbindelse med steg 1 så som dreier seg da om tilfeldig utvalg, så var det 2 viktige variabler vi definerte. Det ene populasjonsvariabel, og det andre forsøksvariabel.